Husmor, det står en mann utenfor. Mann? Fitte! Jomar! Hva er det som feiler? Hvordan synes du det går selv? Nei, jeg vet ikke. Sånn midt på treet, kanskje. Hva driver du med for tiden da? Drikker du? Nei, jeg har nesten ikke hørt på. Det er ikke dumt å blande alkohol og tabletter. Nei. Hva som skjer når jeg gjør det? Ingenting. Det er det som er så bra. Kommer her for å skvære opp. Så du og Line, jeg kan leve happy hvor faen dere bor nå. Du har en sønn på 4 år. Det er ikke noe far, jeg. Panikkangst, jeg. Jeg får ikke ta en buss engang. Ja, men du må bare dra dit. Hvor er du på vei? Nordover. Jeg har en sønn nordpå. Har du noe sprit? Så du er en spritens mann? Søring på skuter? Er du homo? Fått skuter til å skjære seg? Jeg er ikke homo. Akkurat. Han er snøbling. Vi må jo hjelpe han. Er du forelsket? Nei. Du skal prøve deg på noe. Skal jeg prøve meg på? Jeg er jo blind, for faen. Det er jo problemer. Vet du at du kommer? Jeg vet ikke selv engang. Ting er litt vanskelig av og til. Jeg bare ikke gi opp. Hva i faen er det du ligger og gliser? Faen, Jomar. Det må ha noe sprit, da. Er det alt du har? Ja, men jeg kan en metode. Hva er det her for noe?